Da er det en stor glede å få kunne ønske velkommen til denne fredagskvelden her på Visjon Norge og Studio Direkte. Mitt navn er Birger Vrolsen og skal prøve å lede denne kvelden etter beste evne og med Guds hjelp. Og jeg håper du har satt deg godt til rette. Vi har flotte gjester og et spennende program i kveld. Jeg har fått med meg en som veldig mange kjenner. Det er Sten Sørensen, som kommer til oss å åpne straks med Guds ord i kveld. Videre så Helge Granly fra Moss, og han er egentlig fra Mjøndal, men bor i Moss. Og så har jeg også med meg Tore Bjørn Ringås fra Elverum, som kommer også til å sitte i studio og dele fra sitt liv og hjerte med meg. Det er spennende tider, og vi skal også få en, om ikke så lenge, få en samtale med Jan Hanvold fra Israel, som er et veldig i fokus i dag og har vært i lengt tid på grunn av krigen, men også nå med den nye trusselen som er fra Iran, så er det spennende å høre hva som skjer der nede og hvordan de er blitt møtt. Så følg med. Vi skal også presentere en bok som Sten Sørensen sammen med mange andre forfattere har skrevet nå, og det er en bok som heter Dette tror vi, og den kan du ringe inn og bestille i kveld, og vi skal snakke litt om den boka. Det er en bok som presenterer mange sentrale temaer i Guds ord, og som har med læremessige og etiske spørsmål som er viktig å få belyst i denne tiden som vi nå lever. Så det er også noe som kommer til å bli samtalen i kveld. I Call Studio, vi har også innsamling til Visjon Norge som har pågått denne uka her, så vi håper at du også vil være med og gi i kveld, og i Call-senteret i kveld så er det ingen ringere enn godeste Hans Jakob Bekken og Vera Nordby, så dere må komme til meg nå. Så nå vi, kan du klappe i hjemme i stua di, for nå kommer de. Det er det viktigste. Gjerne reise deg også. Vi skal stå sammen i kveld for en flott innsamling. Yes. Og ja, Hans Jakob? Ja, hvordan gjør vi dette? Ja, hvordan gjør vi det? Vi gleder oss veldig over det vi skal høre i kveld, for det er så nyttig. Dette tror vi på, og samtidig så er det også tøffe tak økonomisk. Vi er i toppligaen når det gjelder TV, og det koster, og mange begunstiges med ting som ikke vi gjør av pressestøtte og forskjellige. Der andre får betalt, så må vi betale. Men ting kan snu seg, så vi henger ikke med hodet, men vi trenger, og vi lever av faktisk støtte fra de som vil være med og løfte dette arbeidet frem og holde det oppe med gaver. Så vi tar imot gaver i kveld. Ja. Tenk om vi kunne få en skikkelig velsignelseskveld som forløser både glede og tro i, og favør i givertjenesten. Og veldig mange, og hvis alle som ser på i kveld gir en tusenlapp, ja, da går dette så det suser. Og du kommer fremdeles til å ha mat på bord i morgen, og så kommer kanalen også til å bli stort velsignet. Du kan bruke Vips, og du kan ringe inn til Call-senteret her og være med å gi i kveld. Så skal vi være med å be og velsigne alle sammen som ringer inn og er med å gjøre TV Visjon Norge mulig for å fortsette på, med det trøkket som vi har. Ja. Det skal vi. Ja. Og Vera er her også. Hun er daglig på TV, på telefonen. Ja. Ja, det er jeg, vet du. Sentralbordet. Ja. Yes. Ja da. Så jeg snakker med dere alle sammen, stort sett. Ja. Nei, men da tror jeg vi har presentert det vi skal, så langt fra oss. Ja. Da er det bare til å ringe og vipse og gi allerede fra starten av, og nå skal vi få en nydelig sang av Jan Honningdal. Det er en ny tid over Norge, tenk det, det tror vi på. Når det blir mørkere, så blir også lyset sterkere, og vi tror på en vekkelse, og derfor så er det så viktig med denne kanalen Visjon Norge. Men nå får vi en sang av Jan Honningdal, og så skal vi få høre Guds ord av Sten Sørensen. Amen. Hei, mitt navn er Sten Sørensen, og jeg er veldig glad for at jeg får være sammen med dere i denne kvelden. Det er ikke lenge siden vi har hatt påske, og det er noe i den forbindelse som har grepet mitt hjerte. Egentlig så skjedde det efter påske, det som er teksten min som jeg vil si litt om. Men det var rundt påske at dette ble levende. Det står om det i Johannes evangelium kapittel 21, og så er det fra vers 15. Det er Jesus som har stått opp, og så kommer han langs Genesaretsjøen, og så møter han disiplene som har vært ute og fisket den natten. Han møter de tidlig om morgenen. Og så leser vi slik, Johannes 21, vers 15. Da de var ferdige med måltidet, sier Jesus til Simon Peter, Simon, sønn av Jona, elsker du meg mer enn disse?
Han svarer, «Ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær.» Han sier til ham, «Fø lammene mine.» Han sier til ham for andre gang, «Simon, sønn av Jona, elsker du meg?» Han svarer, «Ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær.» Jesus sier til ham, «Vokt sauene mine.» Han spør ham for tredje gang, «Simon, sønn av Jona, har du meg kjær?» Peter ble bedrøvet, fordi han for tredje gang spurte, «Har du meg kjær?» Han sier til ham, «Herre, du vet alt. Du vet at jeg har deg kjær.» Jesus sier til ham, «Fø sauene mine. Sannelig, sannelig, sier jeg deg. Da du var yngre, bandt du selv opp om deg og gikk dit du ville. Men når du blir gammel, skal du rekke ut hendene dine, og en annen skal binde opp om deg og føre deg dit du ikke vil.» Dette sa han for å gi til kjenne hva slags død Peter skulle ære Gud med. Da han hadde sagt dette, sier han til ham, «Følg meg.» Mellom Peters tre nei og Peters tre ja, som vi leste om her, så sto det et kors og en tom grav. Hvis du blir med meg i den teksten som vi leste, så er det kalt for en preken for predikanter. Det tar også opp tanker rundt når skal en person som har forgått seg, som har syndet, når skal en slik person bli gjeninnsatt i tjeneste? Det er jo interessante tanker som denne teksten kan gjøre at vi får noen tanker om. Det hadde gått aldeles galt for Peter. Han bannet tre ganger på at han ikke kjente Jesus. Og derfor tror jeg at det var for ingen så var påsken så grusom som nettopp for Peter. For han gikk med disse tankene. Tenk hva jeg har sagt. Han som jeg egentlig elsker, han har jeg sagt at jeg ikke kjenner. Og han til og med banna på. Han løy ved gårdsplassen til ypperste presten. Og der har vi de tre neia til Peter. Men en uke senere, så får vi høre Peters tre ja. Og mellom disse begivenhetene, så ser vi det fantastiske som skjedde. Jesus døde på et kors, og han sto opp igjen. Og det er jo hele forskjellen. Det gjør at vi kan få starte på nytt igjen. For vi har alle ting vi sliter med. Vi har ting som kan ha med fortiden og nåtid som vi gjerne kunne vært foruten. Det var jo i den situasjonen Peter befant seg i. Men så fikk han kalle på nytt igjen. Jesus spør han, «Du, Simon Peter, elsker du meg? Og elsker du meg mer enn de andre?» Det er blitt sagt at dette var Peters muntlige eksamen. Og de andre disiplene måtte høre på, for de hadde jo hørt at han hadde banna på at han ikke kjente Jesus. Og disiplene trengte også å høre, «Hvor har vi Peter henne?» Og så er det Jesus stiller dette litt ubehagelige spørsmål, for de visste jo alle om historien. Og så spør Jesus ham, «Du, Simon Peter, elsker du meg?» Og så fikk han dette spørsmålet tre ganger, for han hadde jo fornektet Jesus tre ganger. Og tre minuser mot tre plusser, da blir det nulla ut. Det er enkel matematikk. Og Peters situasjon, den blir nullet ut. For han sier til slutt, «Herre, du vet om alt, og du vet at jeg har deg kjær.» Og på dette grunnlaget så fikk Peter fornyet sitt kall. Og han står fra dette øyeblikk fram som den ubestridte lederen. Og ingen av disiplene hadde problemer med det, for de skjønte, her har Gud gjort noe på nytt i hans liv. Det er fantastisk du å få en ny mulighet. Og hvis vi ser på alle disse i persongalleriet som vi leser om i Bibelen, så leser vi at alle hadde sin egentlig tøffe bakgrunn. Moses og kong David var begge mordere.
så han fikk en ny start i livet. Ja, Bibelens persongalleri består av svikere, løgnere, horer og mordere. Deres nei til Guds bud og vilje ble snudd til et ja til å følge Guds vilje og Jesus. Mellom et nei og et ja til Gud står et kors, en syndsbekjennelse og en guddommelig tilgivelse. Kristendommen, kristentroen, handler om at Gud gjenreiser menneskene og gir en ny restart til å tjene han. Og det er det som denne teksten dreier seg om. Og derfor har jeg lyst til å si, kanskje føler du deg litt mislykket. Kanskje er det ting som du skulle ønske var annerledes enn det det ble. Jeg har en hilsen til deg fra Jesus. Det finnes en restart. Og Jesus spør deg nå, elsker du meg? Og det er ingenting som er så stort som opplever at vi kan si til Jesus, jo, du vet om alt, men gjennom det hele så elsker vi deg. Og så er det noe som er enda større og bedre enn å elske. Det er faktisk talt å bli elsket. For det går an å elske en person, men hvis ikke det får et gjensvar, så er det smerte med det. Derfor er ingenting så godt som å bli elsket. Og jeg vet, når det gjelder min kone, så vet jeg at jeg er så elsket av henne. Det er jo hele hemmeligheten. Det er det som er så stort. Man blir elsket tilbake. Og slik er det også i vårt Guds liv. Selvfølgelig elsker vi Jesus. Og det er det som er grunnlaget at vi vil tjene han. Men enda større enn å elske han er å bli elsket. Og nå skal du høre hva det står i 1. Johannes 4, vers 10 og vers 19. I dette er kjærligheten. Ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket oss og sendt sin sønn til soning for våre synder. Og så står det i vers 19, vi elsker fordi han har elsket oss først. Vår frelse, vår kristne tro og bekjennelse avhenger ikke av at vi elsker Jesus, men det avhenger av Guds ubetingede kjærlighet til oss. Og det skal du ta med deg. Uansett hvordan vi har levd, uansett hvordan denne dagen har vært, vi er elsket av Jesus. Og ingenting er så stort som å være elsket av ham. Og så kan vi på det grunnlaget få si, du vet om alt, og så har vi lyst til å tjene Jesus. Og så fikk Peter høre at når du var ung, så gjorde du det du hadde lyst til. Men når du blir gammel, så skal andre binde opp om deg. Og du skal også dø på et kors. Det koster å følge Jesus. Det er korsets vei. Og derfor kan det smerte noen ganger å følge Jesus, fordi du kan ikke bare gjøre som du vil. Du er en annen som er din Herre, men ingenting er så rikt. Ingenting er så fantastisk. Vi tar opp vår kors. Og det kan være tøft noen ganger, men for en seier, for en glede. Vi gjør dette av hele vårt hjerte. Og må Gud velsigne deg der hvor du bor, der hvor du er, at du kan få være et vitne for Jesus i din hverdag. Og så kan vi gjøre det fordi han elsket oss først. Og dette er kjærligheten, og dette er budskapet som vi går med. Jesus lever, han er oppstanden, og han er midt iblant oss, og han er full av frelse og hjelp. Amen. Ja, da er vi i studio igjen, og vi er så heldige nå, og jeg håper at vi har kontakt med Israel og Jan Hanvold i Jerusalem. Hallo, Jan. Hallo, shalom, shalom, Birger. Ja. Her er vi hjemme hos Scott og Teresa og har sabbatsmåltid. Ja, wow. Og de er jo fantastiske mennesker som da huser da hjemløse soldater, ja, som kommer hit til sabbatsmåltid. Og dette har de gjort i mange år. Så det er jo bare så herlig her med alle disse soldatene, ja, på kombattet her. Ja. How is it with you?
I don't speak in English. Oh, you don't speak English. I can speak in English. Okay. So where have you been a soldier? I've been in, it's called Gush Etzion. It's very close to Jerusalem. It's here in the south of Jerusalem. Okay. I was in the base there. His job is to protect this whole area. It's called Gush Etzion. Yeah. It's around Bethlehem and... And then you come here to Scotland, Teresa? Yeah, I came here before I get... I have no place to be. No. I don't have connection with my family. Yeah. So Scotland, Teresa give me a place to live, a loving family. Yeah. Everything I needed. Great. I needed to grow up. Yeah. Okay. Yeah. Scott and Teresa. Fantastic. How many years have you taken care of soldier here now? Since 2005. 2005? Yeah, 19 years. Right. And here we have Vladimir from... Yes. From Russia. Russia, Moscow. Yeah. Yes, and I know Scott for more than 15 years. Oh, great. Yes. And you have... My wife. Your wife, good. And here we have a couple, you are friend of the Jose. Yes. Okay, also from Russia? From Siberia. From Siberia, good. Yeah. So we have a wonderful time here. And here is a brother from California. Oh. Yeah. So can the title. Can I give them my web address? Fantastisk, Jan. Ja. Du må si litt på norsk hva vi har fått høre nå, Jan. LAHT.org. Hva sier du, Birgit? Nei, jeg sier du må forklare litt på norsk det vi fikk høre nå. Ja, altså Scott og Therese, de har tatt seg av hjemløse soldater her siden 2000. Og oppe av veggen her så henger det masse kapser av forskjellige soldater i de forskjellige grenene. Ja. Og som de sier, her kommer soldater fra Singapore, fra USA, fra mange land rundt omkring i verden, jøder som kommer her for å kjempe. Og noen av dem har ikke noen familie. De overnatter i parkene her, og så videre når de har fri. Mens da Scott og Therese inviterer dem da inn her for å bo her hos seg. Og for å komme her og ha sabbatsmåltid. Det er jo, ja. Det er jo fantastisk. Da har vi spist 4 retters mat her, og synge også. Så da må vi avslutte da med Shalom Aleichem. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem. Wow. Så vi bryter liksom det forbudet til Utenriksdepartementet at det er farlig å dra til Israel, men dette er faktisk det tryggeste landet du kan være i. Så vi har vært nede i Sederot nå i dag, og vi har vært på campen der de massakrene skjedde, etc. Opplevd mye i dag. Så skal vi dele ut disse pakkene også. På søndag blir det, så det er spennende. Så jeg regner med at dere har hatt noen klipp fra det vi har gjort i dag. Du, Jan, du har jo vært mange ganger i Israel.
Ja. Hva er annerledes denne gangen? Hvordan opplever du å komme dit nå i forhold til før? Jo, altså, altså folk gråter jo når de hører at vi er fra Norge. Ja. Og sier tusen takk for det at dere besøker oss nå. Ja. Altså, for det er jo ikke mange turister her nå. Men så det er annerledes, altså. Det er så gripende å møte da folk rundt omkring her, hvor takknemlig det er for det at det er noen som kommer hit, når de vet at hele verden da egentlig er imot dem. Og vi kommer da fra Norge og sier at hør her, selv om vi kommer fra den mest antisemittistiske nasjonen i Europa, så har vi mange Israelsvenner i Norge. Og det er jo utrolig rørende da. Altså, når vi kom på flyet, så jeg mener, en dame omfavnet av vår søster her fra Kristiansand. Hun har aldri vært utenfor Norges grenser. Og hun måtte bare til Israel. Så hun ble jo sjokkert over da denne kvinnen da, som begynte å gråte fordi hun kom da fra Norge som en turist. Så det er sterkt. Så Israel trenger virkelig en oppmuntring nå. Så reis til Israel er min anbefaling. Fantastisk. Så flott, Jan. Nå blir dere å komme med rapporter de nærmeste kveldene også, så vi får høre fra dere hva som skjer. Det gjør vi. Da sier vi bare shalom fra Jerusalem. Shalom. Så må du hilse alle så mye fra oss hjemme i Norge. Det skal vi gjøre. Ja, takk, takk. Da tror jeg, for det var jo fantastisk, nå skal vi få gå videre til callcenter faktisk, før vi får musikk. Store og mektige er dine gjerninger. Fantastisk nydelig sang av Arvid Pettersen med familie. Og vi tror på en Gud som lever og som gjør store og mektige gjerninger også i vår tid. Og derfor så, du som sitter der hjemme, du må sitte med et åpent hjerte, for vi ønsker også at du skal få et møte med Jesus gjennom denne kvelden og samtalene. Og nå har jeg fått flotte gjester i studio. Sten Sørensen har allerede fått møtt gjennom Guds ord, og det var en nydelig budskap. Og så har vi Helge Granly fra Moss, og det er jo to gamle, i hvert fall venner og kamerater, som har kjent hverandre nå, forstod vi, ca. 15 år. Velkommen. Ja. Tusen takk for det. Ja. Sten, når jeg tenker på deg, så du er jo det er vanskelig, på kort tid det er vanskelig å beskrive alt det du har vært med på, men du har hatt et langt liv i tjeneste. Ja, faktisk talt i juni, så det er 50 år siden jeg startet på heltid. Ja. Da hadde jeg 4 år på Baptistenes teologiske seminar, som nå heter HLT. Ja. Og der graduerte jeg da etter 4 år i 5. juni 1974. Ja. Så om et par måneder så er det 50-årsjubileum. Da var jeg 1 år. Ja, og da har jeg vært i tjeneste helt siden. Ja. Ikke hatt et annet yrke. Nei. Bare vært forkynner og predikant og har stortrives. Ikke hatt en skikkelig jobb, altså. Aldri hatt et skikkelig jobb, så kanskje jeg får det når jeg blir veldig gammel. Ja. Men jeg har fått lov til å gjøre det som har vært kallet mitt, ja, og som har vært en veldig stor glede. Så det er bare nåde, jeg er privilegiert, ja, som har fått lov til å være en Herrens tjener, ja, og oppleve stor glede ved det. Ja. Og du har vært pastor i 3-4 ulike kirkesamfunn, og du har vært i ganske mange landsdeler også. Ja, hele Norge. I nord. Ja. I Tromsø. Yes. Og hvilke andre plasser har du vært? Ja, så jeg har vært i, hvis du tar landsdeler, ja, så har jeg vært i Nord-Norge, Tromsø. Ja. Og Nord-Norge er jo fantastisk. Ja. Der har jo du også vært. Ja. Det kan vi dele at det har vært fantastisk. Ja. Og så har jeg vært i Midt-Norge. Ja. Verdal ved Steinkjær. Ja. Og så har jeg vært i Oslo. Ja. Og så har jeg vært i Østfold, Halden. Ja. Og Sandnes. Haugesund. Ja. Jeg kommer jo fra Karmøy, ja, så naboen det er Haugesund. Og så nå er jeg i Stavanger. Stavanger. Ja. Og så Lyngdal. Lyngdal selvfølgelig. Ja. Der bor jeg, men der har jeg også vært i 8 år i misjonskirka i Lyngdal. Ja. Ja. Og så har du vært veldig engasjert i Saronsdal. Ja, du kan si at en stor bit av hjertet mitt har jo vært virksomheten utifra troens bevis, ja, i Saronsdal. Ja.
Der ble jeg tidlig med. Altså, som en liten guttunge så reiste jeg på stevne. Ja. Husker jeg bodde med bestemora mi i telt. Ja. Og det var liksom sånn nedover bakke teltet lå. Ja. Så du vet, når vi våkna, vet du, så var vi helt nede i enden av teltet, begge to. Så, og det regnet, og det var godt vær. Men, så jeg fikk Sarensdal stevnene. Ja. Og dette her var på slutten av 60-tallet, begynnelsen på 70-tallet. Det var jo kjempestevner. Ja. Og det var høydepunktet om året, det var et reise til Sarensdal. Ja. På stevne, og der fikk jeg det med meg. Og når jeg ble også da voksen, så ble det kontakter. Ja. Og så har det vært en god del av mitt liv, så jeg veldig glad for den linken der. Bare sånn, hva tror du Sarensdal har betydd for Kristen-Norge, Sten? Enormt. Ja. Du vet at i mange år så var det to store stevner. Ja. Det var Sarensdal, og så var det Hedmarktoppen. Ja. Og så efter hvert så kom det jo andre flotte stevner, men til begynne med ja. Så var det jo disse store stevnene, og det er klart, det var enormt med mennesker som reiste til Sarensdal, ja. Fikk oppleve karismatisk fornyelse, fikk oppleve og få, hva skal jeg si, vitaminen på å drive evangelisering, ja. Og misjon, ja. Traktater, ja. Altså alt dette som virksomheten stod for, så det er klart at ja, det er umulig å tenke på hvor mye det har betytt, ja. For det er enormt. Ja. Så enestående. Ja, men Sarensdal var også kontroversiell ja. En periode. Ja, det på 70-tallet ja. Og 80-tallet så var det jo det. Ja. Det ble jo til og med skrevet veldig, både artikler og ja. Til og med bok ja. Som advarte mot virksomheten i Sarensdal. Ja. Det var på en måte veldig trist, for det var sånne konflikter. Ja. Og du måtte nesten velge mellom Sarensdal og Jesus eller familien nesten. Ja. Altså for det var på ja. Begge sider, det var så sterke fronter. Ja. Så det var en periode hvor det var veldig trist, men Arild Edvardsen, han valgte, og Gud gav han hjelp til å ikke svare tilbake, ja. Ikke ta opp kampen. Ja. Men han sa, dette får du Gud ta deg av, og så ba han heller for dem, og så ble det efter hvert en forsoning. Ja. Så for en god del år siden så er jo det borte. Ja. Nå besøker en hverandre, og nå til sommeren skal jo Rune Edvardsen tale på Hedmarktoppen ja. På stevne, ja. og disse som var sentrale på den andre siden, de har jo vært i Sarensdal for lenge siden, ja. Og nå er det bare fryd og gammel. Ja. Men det var en periode ja. Hvor det også var slitsomt. Kjente du godt Arild også? Ja. Ja. Du vet at jeg var en god del sammen med Arild, ja. Og fikk se han på nært hold, og det var jo en festlig, fargerik, men en Guds mann. Ja. Så han er vel kanskje den som jeg har hatt størst både beundring og respekt for. Ja. Så jeg takker Gud for Arild. Og så hadde han det charmerende smilet, og det var alltid hyggelig å være sammen, for han hadde så mange gode historier. Ja. Så han var fantastisk, så han er et veldig stort forbilde. Ja, og han hadde jo kunnskap om veldig mye forskjellig. Ja, enormt. Ja. Det var en professor i Bergen som sa det at han har vært en av de mest kunnskapsrike personer som ikke har hatt formell utdannelse. Ja. Han hadde sånn innsikt og leste. Og han sa jo det at de fleste nordmenn er jo intellektuelle late, sa han. Ja. Fordi han leste. Han var alltid, hadde alltid en penn og blokk og skrev. Ja. Og utgav masse bøker og artikler. Ja. Så han levde jo for dette herren. Ja. Så han var et unikum. Vi skal jo prate mer om mye forskjellig, men du ble sikkert smittet kanskje av Arild da i forhold til dette med bøker og skriving og sånn. Ja, det kan si det. Så han sa, du må bare komme i gang, Sten. Ja. Så går det. Har du tatt den første boka, så kom den andre mye lettere. Han sa det. Ja, ja, ja. Ja. Og det er jo sånn at når du begynner med noe, så kommer du inn i det, ja. Og så blir det lettere. Ja. Så han inspirerte nok til det, så han skal æren for mye. Ja, for du har vært engasjert i mange boktitler og produksjoner. Ja, altså det har jo blitt til nå, så tror jeg har vært med i 34 ja. Bøker som forfatter eller medforfatter. Ja, og så, det er biografier. Ja, jeg skrev jo en biografi om Emanuel Minos for eksempel. Ja. Og Ragnar Hatlem, han advokaten, ja. og andre så... Kjell Halltorp. Kjell Halltorp, ja, selvfølgelig det. Han kjenner vi. Ja, han kjenner ja. Vi. Så jeg har fått lov til å skrive Jens Petter Jørgensen, her kommer de på løpende bånd. Ja. Men jeg har skrevet mange biografier, og også kirkevekstbøker, meningsplanting, misjonsbøker. Ja. Så det har blitt litt forskjellig bredt utvalg. Ja. Og nå, denne kvelden her, så har vi en rykende fersk bok. Jeg får nesten rykende fersk. Den kom ut i januar. Det er Dette tror vi, og Sten Sørensen, han har vært ansvarlig redaktør. Jeg har suttet og lest litt i denne de siste dagene, og jeg synes at den er veldig bra skrevet. Den har jo, skal jeg si for noe, den tar jo for... Altså, dette har jo jeg skrevet bøker om før, Sten.
Ja. Det ikke, det ikke et nytt konsept, men allikevel så det en ny bok med på en måte nytt blikk. Titler i et kapitel her jo Bibels inspirasjon og autoritet. Det utrolig viktig å ha, få litt innsikt i de tingene, hvordan Bibelen satt sammen, og hvor troverdig Bibelen Og så det videre et kapittel om Gud. Du har skrevet et kapittel om Jesus Kristus, den hellige ånd og hans gjerning, treenigheten, rettferdiggjørelsen, den kristne dåpen, menighet, helliggjørelse, nattverd, bønn, misjon, livets to utganger, den har også Sten skrevet. Jesu gjenkomst er høyaktuelt i vår tid. Og så har vi tema som Israel og englene. Og så har vi to kapitler som jeg synes var interessant, dette med, som er også vært kontroversielt, dette med ekteskap, skilsmisse, gjengifte, samboskap og homofil samliv. Og så har vi da økoteologi og miljøengasjement. Sten, si litt om boka. Hva var det som var inspirasjonen til denne? Det var at vi lever i en tid hvor det er mange som sier det, at den generasjonen som vokser opp i dag, den er ikke så kunnskapsrik som den som har levd for noen år siden. Altså, i dag så leser mange unge lite oppbyggelig litteratur. Ja. Og de får høre lite forkynnelse som går på mer dybder, som går på viktige emner. Og i skolen så er det jo tatt ut. Ja. Altså, jeg tenker på den sekulære skole. Der får de vite lite om den kristne troen. Ja. Og da blir man nesten analfabeter. Ja. Og da blir man mottagelig for alt mulig. Ja. Og du ser jo det i den sekulære ånden, så blir man så påvirket. Og hvis det NRK, TV 2 og VG som skal påvirke oss og si hva som sannhet, ja, da kommer vi langt ut på viddene. Ja. Og da trenges det et korrektiv som kan fortelle, dette tror vi. Ja. Og da skal det være på en, hva skal jeg si, godt skreven måte som gjør at unge mennesker kan si, ja, men dette, nå vet jeg hva vi tror. Ja. Og da får vi et fundament på livet. Ja. Det er så viktig en tid hvor nesten alt flyter. Ja. Vi må ha noen absolutter, og de har vi i Guds ord, og derfor er det viktige kapitler som står der. Jeg anbefaler boka på det beste. Ja, og vi er jo solide folk som har vært med å skrive denne boka, og vi kan jo bare nevne altså, en som heter Jon Daniel Andersen, Annelise Søvde Valle, Sten Sørensen, Øyvind Gårder Andersen, som mange kjenner også, David Onje, Arnfinn Klemmelsen, Egil Svartal, Øystein Gjerme, Dag Martin Østervold og Jarle Valdemar, Svein Andersen, Fred Håberg, Leif Jakobsen, Eva Olsvold Sundar og Karl Inge Tangen. Ja. Man har jo plukket på øverste hylle på en måte. Ja. Det er så dyktige folk, masse som underviser på HLT, dyktige pastorer som har lang erfaring. Så disse øser av ting som de vet om, og som de vil gi videre. Ja. Vi skal jo snakke mer om denne boka utover kveld, men du kan allerede nå ringe inn til Callcenter og bestille boka. Den koster 299 kroner. Du kan sende sms med bok til 2434, 2434 med bok, og så navn, antall og adressa di, så vil du få det tilsendt i posten. Eller du kan ringe også inn da til Callcenter og bestille boka på den måten der. Og det er en bok som er super, det er en oppslagsbok også, for du kan studere enkelte kapitler som har et selvstendig tema. Og det er bra med bibelhenvisninger, og den er lagt opp veldig pedagogisk, synes jeg, sånn at du får et, det er ikke et sånt, det er jo ikke en fullstendig teologisk avhandling, men du får allikevel en veldig god innføring i de enkelte temaene her. Og viktige temaer, er du ny på veien, er du gammel på veien, er du noen som leder bibelgrupper og sånt, så er denne boka et nyttig redskap. Så vil vi også anbefale den på det varmeste. Så ring inn, eller send en sms, og så får du boka i posten. Vi skal snakke mer om den i løpet av kvelden. Det å få så mange til å skrive en bok, er det utfordrende å få det til å holde på å si flyte, og at det ser likt ut, for det er jo veldig forskjellige folk. Ja, det. Altså, de fikk jo en liten mal som de måtte gå fra, og også lengde på det. Ja. Men det er klart at alle har sitt uttrykk, for vi er jo forskjellige. Men jeg har sagt det, skriv på en sånn måte at vanlige folk forstår det. Ja. For det skal ikke være en akademisk bok. For når du virkelig skal studere på en høyskole, så, da må du gå dypere inn i det. Ja. Men det er bok for vanlige kristne og ungdommer, og de har tatt hensyn til det, så stort sett det er veldig folkelig det som står der. Ja. Og det har de fått beskjed om, og jeg tror de har lykkes, og det er jo veldig dyktige, troverdige folk som har skrevet. Ja, og jeg synes også når jeg leste den at det var gjennomført, og det var det å få lese de ulike folks, selv om de har sitt allikevel det personlige preget i det, så blir det allikevel en sammenheng og en veldig, veldig flott bok å lese.
Vi jo midt i en innsamling til Visjon Norge, og det ligger også på mitt hjerte, for jeg har bodd i nord, og det har Sten også, og det så mange plasser som Visjon Norge så viktig for. Mange mennesker har ikke en menighet å gå til, og det også mange mennesker som ikke har mulighet for å gå i menighet på grunn av helsemessige årsaker og så videre. Derfor så kanalen så utrolig viktig. Og vi kan stå sammen i kveld og gi en gave, vips inn vår gave til Visjon Norge. En 1000-lapp, det kan vi stå i veldig mange i Norge i dag. Og klarer du ikke det beløpet, så kan du være med å gi mindre. Og Herren står, Herren elsker en glad giver. Tenk at det står det. Altså, det kunne jo bare stått at han elsker en giver. Det hadde sikkert vi skrevet. Men det står i Bibelen. Han elsker en glad giver. Det har med glede, det har med hjerte, det har med egentlig alt hva vi har, det har vi fått av Herren. Og når vi gir noe tilbake igjen, så er det sånn at da sier Bibelen, han skal velsigne deg rikelig tilbake. Og jeg tror at når du gir denne gaven som så påtrengt, det koster mye penger å være på de ulike plattformene, sende på de ulike satellittene, store summer, men det gjør også evangeliet tilgjengelig for så tusentals av mennesker i Norge, men også utover landets grenser. Så vær med å gi i kveld, og med de ordene så setter jeg over til Kålsenteret og Hans Jakob og Vera. Ja, her strømmer det på med folk som har lyst til å si noen gode ord om Visjon Norge. Og hva heter så du? Jeg heter Anfinn Norfoss. Ja. Og hva er det du synes er så flott med Visjon Norge? Det hele konseptet. Jeg synes det så fantastisk flott, fordi at det fangende på en måte. Det var faktisk min kone som begynte å se på det, og så fulgte jeg med. Og det som mange har sagt her i kveld, at vi ser på det hver kveld. Det gjør vi. Det gjør vi. Ja. Det veldig hyggelig å høre, ja. Og som jeg pleier å si når jeg snakker med folk her, så det jo masse færinger som støtter kanalen. Men hva vil du si til de som enda ikke gir sin støtte? Ja, jeg vil si at det en fantastisk mulighet for å kunne være med til evangelisering. For det en evangelisering som 24 timer i døgnet, og alltid. Så det synes jeg at det viktig. Ja, vi støtter opp om det, alle sammen. Ja. Tusen takk for en hyggelig prat. Velkommen. Ja, det var en strålende partner fra Færøyene, og vær med og så inn din gave i kveld til Visjon Norge. Ja, vi har flotte gjester i studio, og Helge Granly, du fra Mjøndalen faktisk. Ja, jeg født og oppvokst her, rett borte i gata her. Ja. I 21. året av livet mitt, så bodde jeg her. Ja, ja. Og så bor du i Moss. Ja. Og en del av... Jeg må bare si det. Ja. Jeg har nevnt Saronsdal her i sted. Ja. Og der har jo jeg vært siden nesten jeg var født. Ja. Og den sommeren hvor jeg var 20 år, så dro jeg til Saronsdal. Ja. Og da ble jeg kjent med en jente fra Moss. Ja. Og etterpå så var vi gift, så det har gjort så jeg havnet i Moss. Så hun dro deg dit? Hun dro meg til Moss. Ja. Ja. Og men du har vært engasjert i menighet i Moss, Evangeliehuset. Evangeliekirken den gangen, ja. Og nå er det Misjonshuset. Misjonshuset, ja. Ja. Og si litt om menigheten, for du har vært engasjert i mange år. Ja, menigheten vår er jo, husker ikke akkurat nå, men 22 år, tror jeg. Ja. Og har vært med der siden starten i den menigheten. Ja. Og vi en menighet og har et lokale som ligger midt på et boligfelt. Ja. Hvor vi får lov til å forhåpentligvis være et lys, ja. Midt på det boligfeltet. Og det en aktiv menighet med barnearbeid og juniorarbeid, tentorarbeid. Vi jobber hardt med å få til et bedre ungdomsarbeid. Ja. Men vi har også et rikt menighetsliv med vanlige møter og formiddagstreff blant de som hjemme på dagtid. Ja. Ja, så det skjer noe nesten hver dag. Ja. Og en ting til som jeg vil nevne også. Ja. Hver torsdag så samles vi til bønn. Og der har vi også økende oppslutning, og vi opplever Guds nærvær på en helt spesiell måte. Ja, si litt om det. Nei, vi har jo, hvis du går litt tilbake, så var vi 3, 4, 5, vi syntes det var bra hvis det var 6 stykker. Ja. Nå ikke antallet i seg selv, men det lager et speilbilde av menigheten, hvor mange som også kommer på et bønnemøte. Ja. Og siste halvannet året, så har vi vært mellom 12 og 20. Vi har vært veldig ofte opp imot 20. Ja. Og, og det har vi lagt opp på en måte som jeg tror at folk ikke redde for å komme til. Ja. Vi begynner med en liten kaffekopp, ja. Som vi prøver å strukturere til et kvarter. Ja. Og så har vi litt sang, enten via folk som kommer og synger, ja. Eller vi spiller det over en høyttaler. Ja.
Og så har vi delvis Guds ord med hverandre, og det kan være 2 minutter, og det kan være et kvarter. Ja. Hvor hadde vi vår kjære bror Sten på besøk? Ja. Så da ble det et kvarter med fin undervisning. Ja. Og når vi da ferdig med den bibelundervisningen, så har vi alltid et takkestund. Ja. Vi får lov til å takke for at vi får lov til å tilhøre Jesus. Ja. Vi får lov til å takke for at vi tror på han. Og så går vi over til konkrete bønneemner, og så har vi personlig forbønn mot slutten hvis det er behov for det. Og det gjør at folk kommer på samlingene, og vi opplever sterke samlinger. Ja. Og vi tror også at den samlingen der betyr noe for hele menighetens drift. Ja. Hvis du sammenligner det med et klokke, gammel klokke med urverk, ja, så er det mange tannhjul. Ja. Og da er bønnemøtet, bønnesamlingen, en viktig drev i det urverket. Ja. For bønnemøte og sten, det er ikke alltid det letteste å få folk til å komme på. Nei, av en eller annen grunn så er det ikke det. Nei. Men når en får smaken på det, ja, og opplever at det er så deilig, tenk at vi får be til Gud, ja, som er levende, ja, så er det en vitamininnsprøytning. Ja. Men det kan være en kamp å dra det i gang. Ja. Fordi det er ikke det letteste å motivere til, men jeg tror det går an å få, og jeg tror det blir en vekst på bønnemøter utover. Ja. Mm. For det er så viktig. Og så må vi legge de opp så at det blir inspirasjon også. Ja. For det kan også være lange bønner, ja, som kan være tappende. Ja. Men vi må ha liksom korte inspirasjonsbønner, ja, som er med å løfte. Ja. Og da tror jeg det kan være smittende, og det er så viktig. Ja. Mm. Og så har vi det kanskje litt for godt i Norge. Ja, vi trenger nesten ikke be, vet du, nei, fordi vi får det opp i fanget. Mm. Ja. Ute i den tredje verden, vi har jo vært der, ja, både du og meg, ja, hvor de er nødt til å be. Ja, de har fordi, ikke valg. Nei, de har ikke noe valg, fordi de har ikke noen som helst naturlige behov som ligger der. De må be til Gud, ja, om å få det. Ja. Og da gjør de avhengig av Gud på en annen måte. Men vi må aldri glemme Gud, altså. Nei. Fordi og på en kort øyeblikk kan ting også endre seg. Ja. Og vi må gjøre oss avhengig av Gud, både i gode og utfordrende dager. Ja, det er så sant. Sten, du har jo i de siste årene vært engasjert i Misjonskirka i Stavanger. Ja. Hvor lenge har du vært der? Nå til sommeren så har jeg vært der i 6 år. 6 år? Ja. Ja. Og så har dere gjort et stor satsning med nytt lokale. Ja. Si litt om det. Vi har noen bilder, ja, så vi kan få sett hva som har skjedd i Stavanger. Og du har vært med i prosessen her. Ja. I 2016 så inngikk menigheten Misjonskirka i Stavanger et samarbeid med BASE, et utbyggingsselskap. Ja. Og de spurte om de kunne få lov til... Så her har vi bygget. Ja, de spurte om de kunne få lov til å overta den gamle misjonskirka, ja, med tomt. Ja. Den var ikke noe særlig verdi fordi den var utslitt. Ja. Men tomta, ja, det var verdi. Det var verdien. Ja. Så det ble en deal at de kjøpte kirka med tomt og rev kirka. Ja. Og så bygde de et høyhus på 16 etasjer, som du ser der. Det som vi ser her, ja. Ja, 16 etasjer over gateplan. Ja. Og for den tomta og gamle kirka som ble reven, fikk vi tilbake 2 etasjer, ja, som var fullmøblert, nøkkelferdig. Ja. Det var bare til å gå inn og bruke. Her ser du bildet på selve innvielsen, som var siste helga i januar. Der ble snora klippet, ja, og der overtok vi altså som våre 2 etasjer som vi får der i høyhuset. Og det er jo fantastisk å ha en kirke på en arbeidsplass hvor det er 600 som jobber der. Ja. Så du kan si at vi trenger ikke ta på oss yttertøy en gang for å evangelisere, nei, for å ha gode samtaler, ja, for de er på arbeidsplassen der. Ja. Mm. Midt i Stavanger, ved Breiavatnet, der står de der på innvielsen, ja, så ser du kirkerommet der. Ja. Så det er jo fantastisk at vi har fått sånne lokaler midt i sentrum i Stavanger, ja, og vi gav et tomt, og så har vi fått så mye tilbake igjen. Ja. Og det er Guds nåde og Guds velsignelse. Ja. Hvordan har det vært å stå i denne prosessen? Har det vært krevende? Ja, det må jeg bare si. Det har vært krevende fordi at vi måtte jo flytte ut de 3 årene som byggeprosjektet var. Ja. For da var kirka reven, og da måtte vi til Forus. Ja. Og 1 mil fra sentrum og til Forus er langt. Ja. Men det er ikke langt 1 mil tilbake igjen. Nei. For til sentrum er det lett å reise, men ut, ja, så blir det fryktelig langt. Ja. Og det er klart at i den prosessen hvor vi var i Forus, og det også samtidig var korona, ja, hvor det var en del nedstengelse, ja, så var det en krevende tid. Men jeg bestemte meg for, jeg skal stå der inntil vi får en ny kirke, og ting legges i det rette. Ja. Og vi hadde virksomhet, og det klart var en del som kom. Ja. Men jeg kan jo si det, etter vi har flyttet inn til sentrum nå, ja, så har vi øket med 70%. Wow. Mm.
Altså bare på 2-3 måneder. Ja. Fordi nå er vi i sentrum. Nå vil de komme, og nå kan vi være en sentrumsnær menighet ja. Som har verdens beste budskap. Ja. Det hadde vi også i Forus. Ja. Men nå har vi også tilrettelagt for det. Så det er en stor glede og en optimisme i menigheten. Ja. Og så er jeg så glad for at jeg har også fått lov til å være med i denne prosessen. Ja. Og så skal jeg være der frem til sommeren, ja. Og da kommer et nytt pastorpar. Ja. Og da skal jeg fortsette et annet sted, men nå er jeg all in i Stavanger, ja. Og er veldig glad for at jeg får være der. Og hvis folk vil komme og høre Sten Sørensen live, ja. Hvor kommer de hen da? Da kommer de til K8, heter det. Altså det er Knut Holmsgate. Ja. Om vi sier det bare K8, derfor 8. Men du ser det. Det er det høyeste bygget i sentrum, ved ja. Breiavatnet. Ja. Du kan ikke unngå å se, ser du der på bildet. Der har vi gudstjeneste hver søndag. Men du må ta heisen opp. Ja, eller du kan ta den ned også. Ja, altså, men først opp. Ja, men vi har 4 heiser. Ja. Og du kan si, det er den siste teknikken. Du bare trykker på et tall på utsida, og så går du inn i heisen, og da gjør du ikke mer, for da fører den deg dit du har bestemt. Og nå skal jeg si noe annet. Vi hadde dåp sist søndag. Ja. Og det tok 30 minutter å fylle opp dåpsvannet. Og du fikk det på 32 grader. Nei. Ja, du vet det, før har jeg vært slik at vi måtte tappe vannet flere dager i forveien, ja. Og fylle med varme. Ja. Men det gikk på 30 minutter, for ja. Vi bare displayet trykte på full ja. Dåpsbassenget, ja. Og 30 minutter så var det fullt der det skulle, med 32 grader. Ja. Og det tok 20 minutter å tappe ut igjen. Wow. Det var den mest moderne teknikken. Det høres jo. Ja, og alt er tilrettelagt. Ja. Så nå må vi bare fylle det med evangelisk innhold. Ja. Nå har vi rammene, men nå må det bli fylt med Guds herlighet. Et topp moderne bygg med topp teknologi, men Sten er den samme. Ja, jeg er den samme. Og ikke minst, den boka vi får tunne ut ifra. Ja. Og Jesus Kristus er i går og i dag den samme. Ja. Og det er løfterik. Ja. Og fantastisk. Ja, men du har vært engasjert i mange bøker, men også Bibelen har du vært med og gjort en jobb i forhold til Sten. Si litt om det. Ja, altså jeg ble tidlig Ingulf Diesen, ja. En gammel misjonsforbunder. Ja. Han spurte meg tidlig, Sten, kan ikke du være med i det oversettelsesteamet? Ja. Og det var jo for, ja, for 20 år siden. Ja. Og så ble jeg med der og gikk i god skole hos han og Leif Jakobsen og Norvald Yri. Så jeg var med i det oversettelsesteamet hvor vi jobbet, for det er klart at Bibelen er den samme, ja. Men noen ganger så må vi tenke litt på norsken. Ja. Altså, du har språket, du går på det, ja. Og da har jeg vært med på det, og har vært en berikelse, og også den siste utgaven av Fokusbibelen, ja. Var jeg vel en av initiativtakerne til at det også skulle bli en film ut, altså, det var 600 filmer i den ja. Bibelen, ja. Og det er mange som har vært med på det. Også i tillegg til Bibelen Guds ord og vært med i oversettelsesteamet, så har kona mi ja. Og jeg hatt ansvaret for Hverdagsbibelen ja. Pluss. Ja. Og det er jo en parafrase. Det er jo å skrive på en måte som folk skal forstå det. Ja. Og det har vært fantastisk å se hvordan den er blitt mottatt, og hvordan det gir bibelglede. Ja. Stadig så opplever jeg at folk sier at det, å, nå har jeg fått sett hva det står der, og hva det betyr. Ja. Så jeg må si at jeg er så glad i Bibelen, Guds ord. Ja. Og i en tid hvor man kan stille spørsmål, er det sant da? Jeg tror så på Guds ord. Ja. Og hvis det er noe jeg ikke forstår, så tar jeg feilen på meg. Da er det jeg som ikke forstår det. Ja. For Bibelen er i alle fall ja. Korrekt ja. Og sann. Så du kan stole på Bibelen, og det er fantastisk å få være med i et sånt arbeid. Fantastisk. Du, vi skal jo få snakke mer med disse karer her. Vi er jo godt i gang i kveld. Jeg håper du også har vært med å gi din gave inn til Visjon Norge. Send din VIPs i kveld, og så er du med på denne dugnaden vi er med på nå for å holde Visjon Norge gående på alle plattformer og alle kanaler. Så vi setter over til callsenteret før vi får mer musikk. Det var Ulf og Philip Kristiansson som var med på bønnekonferansen vi hadde i Haugesund i januar i år. Og alle de møtene der kan du se på Visjon Norge sin hjemmesider og på appen TV Vision. Vi har flott besøk. Helge Granly og Sten Sørensen, to kamerater gjennom 15 år. Mm. Og nå har du altså Sten Sørensen på besøk i menigheten din, Helge. Han har vært her flere ganger. Ja, jeg husker ikke hvor lang tid tilbake, men det må være 8-10 år siden han var hos oss første gangen. Og da, en periode da, så hadde vi besøk 2 ganger i halvåret, ja. Hvor vi hadde langhelger. Siste året så har det blitt i hvert fall 1 gang i året. Og nå er han hos oss denne helgen, og vi har en spennende helg som ligger foran oss. Ja, så du må være fornøyd med han da?
Jeg vet ikke om han tåler å høre alt det jeg har tenkt å si om henne. Men Sten, han en god Guds mann. Ja. Og han forkynner ordet. Ja. Og han når alle generasjoner. Ja. Og i tillegg så Sten en, jeg må si for meg, en god kamerat og en god venn og en god samtalepartner. Ja. Så han betyr mye for meg, både personlig og som menighetsleder. Så nå har dere jo møter i morgen, og jeg tror vi har en liten plakat på det også. Så er du i området her. Hvor kan de komme henne først? Nei, dette er jo i Moss da, ja. Og adressen er Vålerveien 75. Ja. Det finner du med GPS-en din. Ja. Og det begynner i morgen klokka 11, hvor vi har en undervisningstime. Nå husker ikke jeg tema, Sten får kanskje komplettere meg, men det står på skjermen, og jeg ser ikke så langt bort. Nei, hva skal du preke om i morgen, Sten? Det går på at jeg tror på kirken, jeg tror på menigheten. Ja. Og ulike sider ved at Gud elsker menigheten, og han har satt den. Og så sier jeg det at man kan ikke gifte seg alene. Man Nei. Kan heller ikke være en kristen alene. Nei. Man trenger fellesskapet. Ja. Og så er det ulike sider hva Bibelen sier om ja. Menigheten som Guds fellesskap. Og det er fantastisk å stå i en levende menighet. Ja. Og det vil jeg oppmuntre til å si hvilke fordeler det er ja. Å tilhøre en menighet. For det, det gir jo masse plusser. Mm. Ja, ja. Og så skulle dere ha et mannsmøte også. Ja, jeg vil si bare ta de to samlingene først i morgen formiddag. Det er klokka 11. Da har vi en undervisningstime, skoletime. Og så er det en kort pause med litt servering. Og så er det en undervisningstime til. Ja. Så vi avslutter sånn rundt klokka 1:30, tenker ja. Jeg. Ja. Og så har vi alltid hatt de siste årene, så har vi hatt guttesamling. Ja. Vi har hatt mannsdag på en lørdag. Ja. Går an å ha det også. Ja. Og tema der, eller Sten har jo et tema der også. Ja, da snakker jeg om fortellingen om en god gjerning. Ja. Altså det går rett og slett med at midt i det triste så kan man komme med noe godt. Ja. Og da tar jeg hun som salva Jesu legeme før Jesus skulle dø. Ja. Det var jo overraskende, men det var en god gjerning, og Jesus han sier det, selv om disiplene kritiserte. Ja. Den sløsingen, sier ja. Disiplene. Ja. Så sier Jesus, det hun har gjort, det har salvet mitt legeme til gjerningen. Ja. Og så sier han også, det hun har gjort skal aldri bli glemt. Nei. Og jeg har til og med talt om det nå, så det er jo ikke glemt. Nei. Og det har rett og slett med dette at gode gjerninger, det skal man ikke undervurdere. Nei. Nei. Og du og meg kan få være sånne gode gjerninger ja. I hverdagen. Jeg skal si litt inspirerende om det. Veldig bra. Bare, jeg har lyst til å ta det. Ja. Det er jo en kveld som blir lagt opp litt annerledes enn et vanlig møte. Ja. Nå er det jo bare mannfolk som kommer dit, og gutter. Altid fra ganske lav alder og helt opp til nesten 90 år. Ja. Og vi blir i hvert fall 30 stykker. Ja. Og så er det en av de nye gutta i menigheten som har spurt om de kan få lage mat i morgen. Ja. Så retten i morgen er en russisk-ukrainsk gryterett. Ja. Og bare den gleder vi oss til. Ja. Og så kommer Sten med sitt, og så har vi en samtale, og så har vi en koselig og hyggelig kveld sammen. Ja. Det kommer også mennesker dit som vanligvis ikke går i kirken. Så hvis du som ser på også kommer dit, så må dere be for maten, for å si det sånn, at det blir nok til alle. Og det har vi jo eksempler i Bibelen på det også. Ja, visst har vi det. Absolutt. Gutten med nistepakka, det ble, han tenkte, hvis jeg gir det til Jesus, så blir det kjempegreier. Ja. Så ta turen og hør på Sten Sørensen og besøk menigheten i Moss Misjonshuset. Og vi avslutter jo på søndag formiddag, ja. Klokka 11. Ja, veldig fint. Sten Sørensen, denne boka her, dette tror vi. Jeg tenker jo, dette med læren. Vi har strømninger i Norge i dag som berører og setter spørsmål og skaper forvirring rundt sentrale temaer som vi som evangeliske kristne har stått på i årevis. Mm. Har det også vært noe av tankene å lage et type trosdokument ja. For å skape den tryggheten? Ja. For det er klart at hvis vi ikke hadde tatt opp etiske emner, ja. Så hadde vi ikke vært troverdige. Da hadde vi liksom bomma, tenker jeg. Ja. Fordi når folk er så opptatt av det, og hvorfor skal ikke vi si hva Bibelen sier, Nei. Når alle andre sier hva de tenker og mener. Ja. Og da har rett og slett med å gi en trygghet, og gi oss frimodige. Vi har noe å takke Gud for. Ja. For slik som Gud har skapt oss, han som kjenner oss og har skapt ja. Oss, han vet jo hva som er det beste for oss. Ja. Og det er når vi følger Guds forordninger, det vil være godt for oss, for han vil oss det beste. Så dette tar vi opp, de temaene som du sa innledningsvis om boka omhandler. Ja. For det er mange som sliter, ja. Og de som sliter skal bli tatt på alvor.
Vi skal ikke fordømme noen, Nei. Men vi skal bare vise hva som er den beste veien. Ja. Og så vil Gud hjelpe oss, så vi kan gå den beste veien i disse tingene. Så det vil også gi noen gode svar på etiske utfordringer som går på samlivsetikk. Ja. Og vi trenger å få vite hva Bibelen sier på en positiv måte, for Gud vil oss tross alt bare det beste. Ja. Og så er det et eget kapittel om Israel. Det er det. Som er skrevet av Eva Olsvoll Sundar, som har reist og forkynt og undervist mye om nettopp Israel og Guds plan med det jødiske folket. Ja. Ja. Og jeg er glad for at vi også har det kapitlet med, for nå lever vi i en tid, vet du, ja. Hvor vi bare nevner ordet Israel, så får du alle imot deg. Ja. Mm. Altså, det er utrolig hvordan folk som var sympatisk de første ukene efter 20. oktober, ja. Totalt, ja. Og endret seg. Mens de aller fleste gislene er fortsatt ja, i fangenskap. I fangenskap. Og de er nesten glemt. Og da må vi forstå at Israel gjør det de gjør, fordi de må ta ansvar for sine folk. Og så får vi be til Gud om at ting kan ordne seg, og at det blir også slutt på krigen. Men i dag trenger vi å be for jødefolket. Mm. Og også i Norge, jeg vet om jeg som driver butikk, ikke langt unna der jeg har mitt virke, og hun sier hun blitt plaget fordi hun er en jøde. Og drive butikk. Altså det er en sånn fiendskap. Og hun har jo ikke noe med noe å gjøre. Hun bor i Stavanger. Men allikevel, fordi hun er en jøde, ja. Så blir det grisa til ting, hun blir trakassert. Så det er en sånn en anti-israelsk holdning. Ja. Og da må i hvert fall Guds menighet tenke på hva vi har fått ifra det folket. Ja. Hva vi arver ja. av åndelige verdier. Ja. Og da må vi stå opp og takke Gud for dette folket. Ja. Og derfor er jeg så glad for at i denne boka står det også et kapittel om Israel. Ja. Og det står på en så fin måte. Så du som lurer på hva betyr jødefolk i vår tid, kjøp boka og andre emner der du vil ha stort utbytte og glede av nettopp det. Ja, men også i menighetene rundt forbi i Norge, så er det også mye taushet, Sten. Ja, jeg tror mange de tør ikke å snakke om det. Nei. For de regner med at de får til og med motsigelser av sine egne. Ja. Og det gjør at det blir et sånt ikke-tema. Og når da det er media som skal fortelle om ting, og man ikke gjør det i menigheten, så blir det jo veldig skjevt. Mm. Så jeg vil også si det til oss forkynnere. La oss på en god måte forkynne om Israel og ja. Hva Bibelen sier. Og så vet vi det at Gud elsker alle mennesker. Ja. Gud elsker araber og palestiner og jøder, hva det må være. Nordmenn elsker han til og med. Mm. Altså, så Gud gjør ikke forskjell på folk. Nei. Men vi må lese hva som står i Bibelen. Ja. Og på det grunnlaget så må vi løfte opp der hvor vi kommer fra ja. I vår arv. Ja. Og jeg tror jo en av grunnene til at det er en taushet, det er jo mangel på kunnskap. Du står uten kunnskap, så går folk i tøyløst, altså hvor folket vil. Mm. Så det er en veldig god grunn også, om du føler at du er utrygg eller usikker på teologi, så er dette på en måte, hva lærer vi om dette? Hva sier Bibelen om dette? Så kjøp denne boka, du ringer inn til callsenteret, og du kan også bare sende en sms med bok til 2434. Da skriver du titel, dette tror vi, antallet som du ønsker, navn og adresse. Kjøp en til pastoren din, kjøp en til folk i lederskapet, andre i cellegrupper, og så går dere gjennom kapittel for kapittel. En kjempemåte å ha et flott bibelstudium. Jeg kan bare si at jeg er med i bibelgruppen i Lyngdal. Ja. En mannsgruppe. Ja. Og der har vi kjøpt inn den boka. Vi går gjennom kapittel for kapittel hver gang. Ja. Så nå er vi kommet til det femte kapittelet. Ja. Altså, og det er fantastisk. De er så begeistret for dette. Så den kan anbefales også i en bibelgruppe eller en husgruppe. Ja. Så der fikk du litt mer. Og det er nydelige kapitler. Det er et kapittel om den kristne troen i ståp. Som jeg skrev av Egil Svartalø, det var kjempebra skrevet, og du får den bibelske forankringen og bildene fra Gamle Testamentet også godt presentert i denne boka her. Så da har du litt mer reklame og info om den, og den bør menigheter kjøpe også inn og kunne ha til salg i sine bokhyller. Vi har fått ferske bilder fra Israel, og det blir noen minutter, en presentasjon nå med bilder og video fra Israel. Og da er det sånn at mens den også går, så håper jeg du er med og gir inn gaven din til Visjon Norge. Da sender du VIPs til 22.10.10, og så gir du en tusenlapp i kveld, og så holder vi Visjon Norge gående i lang tid fremover. Så da setter vi over til reportasjen. Veldig et løfte.
Jeg vil gå inn i mitt hus. Jeg vil ikke legge meg i min seng. La mine øyelokk kunne hvile. Til å dele ut forskjellige pakker. Her har de ordnet med det meste av pakker som foreløpig. So this gentleman, this businessman opened for us door and we're already 5 years here. Yeah. So we're preparing for after tomorrow first giving, have more, and then Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, every day we have giving. This is for tomorrow's giving. All okay. This and this. Good. So with your help, and donations, mm-hmm. So it's also matzah and wine. Yeah. Here it's already inside. Yeah. Maybe in the white. Yeah. Yeah, it's here. There's a matzah, a wine. But passava, but you can see that it's same symbols. It's same symbols coming from the time of Babylonian captivity. Converse, even its personal support for some families we are looking who need renovating of the homes. Many, many things happening there. So here are bombrommet. So then you have 15 minutes, you know, second. To go in here. Yes, because you automatically come to fear when you pray for yourself in this moment. So we don't pray for ourselves. We pray for the city, for Israel, just for protection. This place, in this bus station, I would not like to get you closer because the people there, I don't like to bring traumatizing for them. But where is this boy sitting? And also after this bump shelter, and after you will come and get and see. So this, at this place was the biggest massacre. A bus stopping here in the time of the siren. Why bus stopping in the time of the siren? Not
for the getting the people, but for giving the people get out from the bus and getting to bomb shelter. But the door of bomb shelter was closed. Why? Because the terrorists, they understand the people getting to bomb shelters, and they came and closed. And then when the bus stopped, they just came and killed everybody. Her busstopp og bomberom. Og da har man 15 sekunder på seg større smiler. Government built for each apartment bomb shelter. Our children sleeping, two of them, two boys, in the bomb shelter. Her er vi ved politistasjonen i Cederup, det som var politistasjonen. Det var jo det som ble angrepet her. Og nå har de jo, det er jo ikke noe igjen av politistasjonen. Det eneste er jo et monument da, over det som skjedde. Forferdelig, alle her ble drept. So how many police was killed? How we know, how we get now 22, but now saying more. Okay, vi snakker om... This is a minimum 22 policemen. 22 politimenn ble jo skutt og drept her. Most of them from Sderot, but some from Nitivot and Ofakim, who came to take a shift. So, and failed in this battle, unfortunately. Yes, protecting our city. Yes. Yeah, and how long are you from the Gaza border? It's only 3 kilometers. This is 3 kilometers. Even less in some places. I think from here it's less from Beit Hanun to this place. It's maybe 2.5 kilometers. So it's a short distance in the seconds. Uh-huh. It's about 8 up to 15 a maximum seconds, depend from which place from Gaza they send the rockets. They send the rockets. So they could have plenty of food here for the whole Gaza. Sure. But they want to be like a poor us. Poor us. Yes. To be an offer. They sailing poverty. Yeah. To using the funds there for terrorist plans. Yeah. Could you imagine from this place in the year 2014 we find 35 kilometers of tunnels coming there is a lot of money. 500 kilometers of tunnels in the Gaza. Gaza is the biggest underground of outside. Ok, halleluja. Så folkens, da ser dere hvor hjernevasket vi blir gjennom massemedia i Norge. Man sier stakkars palestinere. Men det er jo ikke synd på dem i det hele tatt. Fordi at de, når de tilber en annen gud, en fremmed gud, så får de det som den guden gir dem. Og det er krig, ørken og forbannelse og krig og terror. Ja, da er vi på NOVA-festivalen, her det begynte, hvor alle disse ble massakrert, voldtatt, brutalt skutt ned, slakta ned av disse terrorfolka Hamas. Og her ser vi jo da blomster, flagg og bilder av disse folka. Disse offerne som var her da den 7. oktober.
Her står vi jo da i gravhaven på Nova Camp, her hvor festivalen var. Og her er jo da alle de drepte. Til minne om dem så har de jo da også plantet trær. Det var jo ca. 400 som de da drepte. Nå er vi på Bilkirkegården, og alle disse vraka som dere ser her nå, stabel på stabel, det er 1200 biler, og alle de andre bilene, de ble jo da drept, 1200 mennesker, 1200 biler. Det er jo, høres jo ut bare som tall, men hør her, de ble drept, disse som satt inne i disse bilene, og så etterpå så satt de fyr da på bilene. Så det var jo et voldsomt tragedie, for å si det sånn. Så dette er også en frukt av disse vidunderlige Hamas-folka, som er så fredselskende. Men i virkeligheten så er de jo da noen barbarere. Og her ser du også da en haug med da motorsykler, som også ligger i en haug her. Så det er ganske ganske forferdelig når du tenker på da de som var satt på disse motorsyklene, som da bare ble meia ned og drept. Her er også en traktor hvor det, som er ganske ødelagt. Der satt en mann og kjørte og ble bare skutt og meia ned. Så det er litt av resultatet som da alle disse bilene her, som ligger her, utbrente bilvrakk. Det er det som skjedde. Her på denne Isuzuen så ser du da opp av taket mitraljøse. Dette var en av disse bilene som Hamas da hadde og kjørte inn og bare meia ned for fotet. Så det er et resultat av det, og du ser også her er en ram, Dodge, som også da ble brukt av Hamas. Det var sterke bilder fra Israel, og vi blir berørt når vi ser disse bildene her, og du vet hva som har pågått nå i 6 måneder. Mm. Det blir jo en retraumatisering av et folk som har gått gjennom mye, og som fremdeles minnes både Holocaust og har stått i en spenning som ingen annen nasjon har gjort sin. Ja. Nei, jeg tror ikke det går an for oss andre å forstå hva de har gått gjennom, og disse traumene som de har fått. Bare tenk på alle de krigene de har hatt i sin 75-års historie. Ja. Tenk på hva de har opplevd, og det er klart at de har gjort noe med dem, og vi kan ikke forstå det. Og derfor er de så skeptiske. Ja. Fordi de har blitt sviktet så mange ganger av Vesten og ja. Andre, ja. Så de har den holdningen at vi må gjøre det selv. Ja. For det er bare oss selv de kan stole på. Ja. Og det gjør at vi må forstå det, og så må vi bare be inderlig til Gud om fred. At det kan skje noe som gjør at krigen kan slutte, og at mennesker ikke lir lenger. Ja. For det er fryktelig det som skjer, og vi får be til Gud, som er fredens Gud, ja. At han kan få gjøre et under. Og at både der og i Ukraina i andre kriger, at det må bli slutt på den djevelskapen ja. Som krigene medfører. Ja. For det er ikke Guds plan og Guds ønske.
Nei. Og så tenker jeg jo på dette her, at det som media i Norge fremstiller, det er interessant hvordan de på en måte overser Israel sin side, hva som på en måte egentlig, hvor mange raketter som skytes mot Israel, at Hamas, de får, eller i Palestina, de får ikke inn mat og medisiner, men de har nok våpen. Mm. Og sannsynligvis så er jo norske skattepenger og støtte til, har jo gått nettopp til å finansiere denne våpen, alt det de har, sammen med andre nasjoner selvfølgelig. Ja, det er utrolig hvor naive vi har vært her i Norge. Ja. Og vi har ikke stilt krav til mottaker. Og derfor har de kunnet skutt seg opp og forberedt seg til det som skjedde 20. oktober. Ja. Og vi må stille langt større krav til våre penger skal gå til ut av landet. Ja. Fordi vi har vært fryktelig naive. Og vi hører i dag, så hører vi bare på den ene siden. Og så er det en side i krigen som rapporterer om hva som skjer. Ja. Det er de som liksom skal være sannhetsbærere. Ja. Og så er de så til de grader på ekstreme sider. Ja. Jeg forstår ikke at media ikke sjekker mer opp det totale bildet. Nei. For dette er helt rivruskende galt. Ja. Og det ligger jo an, altså det kan eksplodere, det kan jo bli en stor krig. Vi ser jo at Israel kriger på tre fronter, både mot Syria og Libanon, og så ser vi Iran og rasler med sablen også. Så det er en veldig anspent situasjon, og hva kan vi gjøre? Jo, vi kan be, vi kan støtte, og vi kan være med oss, og tenker også, Visjon Norge er jo en klar røst i forhold til Israel, i nasjonen våre, så når du er med og gir inn også til Visjon Norge kveld, med din gave, så er du også med på at vi kan få ut denne informasjonen som du nettopp har sett, til folk rundt om i Norge. Men Sten, jeg tenker jo på denne boka her nå, nå er tida vårt gått, og hva vil du si, hva er det du er mest fornøyd med, Sten? Nei, det er jo den bredden i temaene. Ja. Altså, for det er et bredt spekter, og så er jeg veldig fornøyd med at jeg har fått så mange gode skribenter, ja, som er så dyktige. Ja. Så dette er jo på en måte, dette er et verktøy, ja, som vi kan bruke i åndskampen, og også i dette her, hva tror vi, hva skal vi mene, og hva er viktig, både for de som vokser opp, og de som har vært med en stund. Ja. Så dette er jo et håndslag til kristne i dag, for vi trenger kunnskap, ja, for uten kunnskap så går vi vill. Ja, og derfor er det viktig at den boka vil være et godt middel til å øke kunnskapen og gjøre at vi blir enda mer robust i denne tiden. For vi trenger å være robust i en tid hvor det blåser så mye som det gjør i dag. Ja, og vi ser liberale teologi, liberale holdninger i forhold til Guds ord, og det er jo fordi at man beveger seg bort ifra ordet, og man lar seg mye mer styre av følelser og hva som er politisk korrekt, i stedet for å gå og se hva sier boka. Ja, det er akkurat det. Og da er denne boka her et veldig godt verktøy å kunne se hva er det som faktisk står i Bibelen, hva lærer den oss, og så er det temaer som på en måte vil være, ikke en fullstendig gjennomgang av tema, men du vil gi deg sette på sporet, og så kan du studere også videre selv. Men veldig mange av disse kapitlene er virkelig en veldig god innføring, og du får en introduksjon. Og også, jeg tenkte på dette her med Israel, vi har fått blitt så berørt av det, men det er jo strømning også som sier at menigheten har tatt over Israels plass i Guds plan. Altså en erstatningsteologi, den sniker seg veldig fort inn i mange sammenhenger. Og hva tenker du om det, Sten? Jo, jeg tenker at det er så besnærende, de tankene. Ja. Fordi at i Bibelen, ja, så er både Israel og også menigheten er jo Guds folk, ikke, ja, sant? Og da går det an å sose de sammen, at man tror at nå er det menigheten som er overtatt. Men Gud opererer på to plan. Ja. Det er gjennom sitt eiendomsfolk, ja, jødefolket, og så gjennom menigheten. Ja. Og menigheten er faktisk alt greiner på det samme treet, ja, hvor Jesus Kristus er stammen. Ja. Så det er ikke en motsetning, men Guds menighet, den står der, og ja, den er med en del av. Ja. Men Israel har aldri Gud snutt ryggen til. De er hans eiendomsfolk, og det er en pakt som han inngått, og den vil aldri Gud bryte. Mm. Så derfor kommer aldri Israel til å bli bomba sønder og sammen. Nei. Fordi Gud står bak dette folket. Ja. Og så må vi velsigne dem, og så er det ingen som er perfekte. Nei. Og ingen handler alltid rett. Nei. Men vi står opp for dem allikevel. Og dette med menigheten, det takker vi Gud for. Ja. Men Gud har ikke gitt opp jødefolket. Nei. Du, tusen hjertelig takk, Sten, at du har tatt initiativet. Og denne boka får du her på Visjon Norge på webshoppen, men også, den er jo gitt ut på Hermann Forlag, så du går også an å ringe dit og bestille hundrevis av de bøkene til menigheten din og til venner og bekjente. Da har du fikset julegavene allerede nå, før sommerferien, så da slipper du den bekymringen i desember.
Tusen takk skal dere ha. Dere må ha en velsignet helg. Så kom til Moss, til Misjonshuset. I morgen er det seminarer på dagen. Og på kvelden ligger det, har dere websider og sånt. Er dere på de? Ja, gå på hjemmesiden og, ja. Og på Facebook. Ja, på Facebook og alle. Misjonshusetmoss.no. Misjonshusetmoss.no. Da kommer du og får alle infoen. Kom og hør på Sten Sørensen og få et møte med menigheten der. Takk skal dere ha. Og du som sitter hjemme, vær med og gi inn i kveld. Vi gir med glede, da blir du ekstra velsignet. Det var en som sa, vet du, det var så mye regn, og så sa han, hvis ikke du gleder deg over regnet, da har du mindre glede, men like mye regn. Og det er sånn at vi får glede oss, og det er vår styrke. Og derfor tror jeg også at det vil forløse en kraft og styrke når vi er med og sår og velsigner inn i dette fantastiske arbeidet. Og så setter vi over til Kålsenteret, og så får vi snart nye gjester i studio. Fra Elverum så syklet vi... Ja, det var en lite klipp fra den fantastiske sykkelturen som Birger Rolsen med familie hadde fra Nordkapp til Lindesnes. Den ligger på Visjon Norge under dokumentarer, og du kan også se den på YouTube om du søker Pastor på tur. Og det som var litt greia at jeg viste det snutten her, det er fordi at han som tok imot oss der i pinsemenigheten på Elverum, det var en slags Tore Bjørn Ringås. Og han er i studio med meg nå. Velkommen, Tore Bjørn. Tusen takk. Ja. Du, det var fantastisk. Vi hadde jo en fantastisk dag på sykkel, men det var tungt, og jeg var utrolig sliten for å sykle i regn. Det synes jeg er det verste. Motvind, helt ok. Men regn, da blir jeg sliten. Men vi kom frem, og du hadde fyrt i gang lapskaus, og vi fikk sove over der, og det var utrolig flott, altså. Jeg vet ikke helt hvordan det kom i stand, men... Men vi sov nå der og fikk møte deg da. Og så fikk vi møte en person som både liker sykkel og er engasjert i menighet. Si litt hvem Tore Bjørn er. Tore Bjørn Ringås heter jeg. Ja. Gift, har to barn og to svigerbarn og to barnebarn. Ja. Og bor i Elverum og vokst opp i Lindås nord for Bergen. I en stor søskeflokk på 9. Og jeg har vært troende mer eller mindre hele livet, men jeg var jo i valgets kvaler, som de fleste kanskje er i oppveksten, og liksom hva skal man velge her i livet? Hvilke retning skal man ta? Og så er jeg psykiatrisk sykepleier. Jeg jobber på Friskstiftelsen, som er en døgnklinikk i psykisk helsevern. Og så er jeg med i Pinsekirken Elverum da. For tiden så er jeg menighetsleder da. Ja. Ja. Og denne oppveksten din og valgets kvaler, var det ungdomstida som var litt, var det en brytningstid for deg, eller? Ja, altså jeg tenkte jo som så at hvis jeg skulle velge å være kristen, så måtte det i hvert fall være sant det, ja. Det jeg valgte å tro på. Ja. Så jeg var veldig ute etter å på en måte finne ut av at dette virkelig var sant, og jeg ville jo helst ha veldig klare bevis da, før jeg på en måte tok mitt endelige standpunkt. Men det er jo sånn at det skjer jo noe på innsida når man blir kjent med Jesus. Ja. Så, og ikke bare i hodet, men i hjertet. Og jeg kjente jo at dette ga meg en fred og en glede og en hjelp i hverdagen, som gjorde at jeg endte opp med å velge Jesus da. Ja. Og det er jo på en måte han som har valgt meg også da. Det er jo sånn at det er jo Jesus som faktisk valgte å komme ned til jord, bli som oss, identifisere seg med oss, dø for oss, stå opp for oss, leve for oss, sende den hellige ånd ikke minst. Ja. Til oss. Så Gud er for oss? Gud er for oss. Ja. Da sier Bibelen, hvem kan da være imot oss? Ikke sant. Ja. Og gjennom livet så har jo du fått opplevd mye forskjellig, regner jeg med. Ja, ja. Jeg har jo det. Hvordan vil du si at troen din har utviklet seg og berørt livet ditt, formet livet ditt? Jeg vil si at jeg nevnte jo dette med brytninger i ungdomstiden, og jeg husker jeg gikk på folkehøyskolen, jeg gikk på Sandvik, som nå heter Helgeland Folkehøyskole. Ja. Da hadde jeg vel min siste troskrise, egentlig.
har ikke hatt en troskris etter det, egentlig. Og da bestemte, altså da på en måte bestemte for at dette ville gå 100% for. Det som kanskje betydde mye for meg i den tiden var at jeg begynte å forstå at universet og skapelsen, både makrokosmos og mikrokosmos, er så fantastisk innrettet at jeg kom til at det faktisk, så å si, ja, det er umulig at det kan ha blitt til ved tilfeldigheter. Den tenker jeg. Og at det på en måte, altså, som de sier i alfakurset, så sier de at å bli en kristen, det er å ta et steg i tro basert på bevis. På vitenskapelige bevis, faktisk. Historiske bevis. Og det er ikke naturvitenskapelige, men historiske bevis. Og det har betytt mye for meg, faktisk. Ja. Men selvfølgelig, også den vandringen med Gud, og den gleden og freden, og den hjelpen han har gitt meg personlig. Ja. Jeg var jo nervøs som barn. Det var kanskje ikke så lett å se det på meg, at jeg var nervøs, men jeg hadde mye angst, egentlig. Mm. Både helt tilbake i første tida, husker jeg, som niåring. Hadde mye angst som jeg ikke sa noe om til noen. Jeg visste jo ikke da at det var angst heller. Men det å erfare at Gud har skapt meg, og at jeg er unik, og det ikke finnes noen som meg i verden, det gir meg jo en bevissthet om at jeg er verdifull. Og at Gud vil ha meg sånn som jeg er. Og det har gitt meg en indre fred og en trygghet som gjør at jeg i dag kan sitte her, for eksempel, uten å være nervøs. Ja. Altså, jeg tenker at jeg er god nok, og Gud aksepterer meg, da. Ja. Elsker meg. Og det å være elsket av Gud, det er vel noe av det viktigste for meg i livet mitt, da. Ja. Så hvis du sitter hjemme i stua di og ikke har tatt imot Jesus, så er jo det absolutt viktigste valget som man kan ta i livet. Kommunevalg, stortingsvalg, presidentvalg, det blekner i forhold til det som kan skje og som skjer i et menneskes hjerte som tar imot Jesus. Bibelen sier at alle som tok imot ham, ga han retten til å bli Guds barn. Altså det er noe, og det er jo så enkelt, Torbjørn. Altså, hadde vi sagt at hvis du løper til Galløpiggen og gjør det 15 ganger, så blir du frelst, da hadde vi hatt da hadde det vært en stor mønstring for å komme til Galløpiggen. Mm. Men det er jo ikke sånn der. Nei. Nei. Det er ikke det. Du kan si at jeg synes det er et fint bilde, det med en fjelltopp. Ja. Folk prøver å kravle seg opp til topps for å få kontakt med Gud. Ja. Prøver å tilfredsstille Gud gjennom gjerninger og religion. Mens i kristendommen så er det motsatt. Der kommer Gud ned til oss. Ja. Og møter oss der nede. Ja. Der hvor vi er. I livet. Ja. Og det gjelder alltid og enhver situasjon som vi enn måtte befinne oss i. Ja, det er fantastisk. Og så sier jo Bibelen at han tok og betalte prisen for alle våre synder. Mm. Alle våre misgjerninger, alle våre overtredelser. Det betalte han prisen for. Han tok straffen på seg. Det er jo det nettopp vi har blitt minnet om i påsken. Mm. Han tok skyldbrevet, som var skrevet med bud, og så naglet han til korset, han tok det bort. Ja. Tenk det. Ja. Og så blir vi frikjent. Fantastisk. Derfor så kjenner vi bare nå at du som sitter hjemme, om du ønsker å ta imot Jesus, så kan du gjøre det der i stolen din. Jeg treffer mennesker, reiser rundt i landet og treffer mennesker som har tatt imot Jesus via Visjon Norge, satt og bedt frelsesbønn hjemme, og så treffer jeg de rundt i menigheter og rundt forbi. Jeg ble frelst via Visjon Norge, jeg ble frelst der, jeg så på det, og jeg fikk møte Jesus. Og du kan få møte Jesus akkurat der hvor du sitter nå, om du sitter med en pils, eller du sitter med en kaffe, eller om du sitter med hva enn du måtte være, men du sitter med et behov, og du har liksom switchet innom på Visjon Norge og lurer på hva er det som skjer der, og så får du høre disse ordene. Alle som tok imot ham, de
ga han retten til å bli Guds barn. Og så står det i Bibelen at de som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Skal betyr en tvingende nødvendighet. Det betyr at når du ber etter meg nå, så skjer det. Om du føler det eller ikke, så skjer det. Det er akkurat nå, og da, det som skjer og videre da, da får du navnet ditt skrevet i livets bok, og så blir du et Guds barn. Det er det største du kan få oppleve. Og Jesus, han vil det bare godt. Om du tar imot han nå, så skal vi be en frelsesbønn, og så ber du etter meg, så ringer du også inn og forteller at du har tatt imot Jesus, og skal vi sende deg en ny frelspakke, og sette deg i kontakt med noen kristne som er i nærheten der hvor du bor. Og så ber jeg først, og så ber Tore Bjørn etter meg, og så ber du sammen med Tore Bjørn. Så gjør vi det veldig enkelt her nå, før vi går videre i programmet. Så er du klar? Nå er det like før, altså. Nå må du rette deg litt opp i ryggen, så skal vi be. Og det er så enkelt, men der skjer miraklet når vi proklamerer og bekjenner Jesus som Herre i våre liv. Nå ber vi. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg kommer til deg nå. Jeg kommer til deg nå. Tilgi min synd. Tilgi min synd. Og kom inn i mitt hjerte. Og kom inn i mitt hjerte. Jeg bekjenner deg, Jesus. Jeg bekjenner deg, Jesus. Som Herre i mitt liv. Som Herre i mitt liv. Jeg vil følge deg. Jeg vil følge deg. Resten av mitt liv. Resten av mitt liv. Amen. Amen. Hva ble du nå? Frelst. Frelst. Og så ble du et Guds barn. Og da sier vi gratulerer. Ja, tenk det. At så enkelt kan det gjøres, og derfor så er det jo sånn at når vi bekjenner, når vi proklamerer, så sier Bibelen at da blir vi en ny skapning, vi blir født på ny, og så kan du begynne å be og så kjenne at Jesus, han er nær deg akkurat hvor du sitter nå. Så nå skal jeg bare be og takke Jesus for det som har skjedd i hjertet ditt. Jeg takker deg, Jesus, for at den som sitter nå hjemme i stua si og har bedt frelsesbønn, skal få kjenne den hellige ånds nærvær, den hellige ånds kraft. Noen blir nøkterne akkurat nå. Du har ruset deg i dag, men nå forsvinner rusens kraft. Nå forsvinner alkoholens påvirkning, og du tørker opp, og du blir nøkterne og klar i toppen, for det har skjedd noe dyrebart i hjertet ditt. Den som sitter hjemme med angst og med depresjoner eller med andre ting som har trykket ned, takk at nå kommer du, Jesus, og løfter byrden av. Det ble så lett da byrden falt av. Halleluja. Og jeg bare takker deg, Jesus, at syndeskylden, skammen og straffen og alt det tok du på deg for at vi skulle gå fri. Jeg bare priser deg, Jesus, for det du gjør nå, at du helbreder mennesker med sykdommer, med smerter, både i kroppen, våre fysiske utvendige, men også indre organer, blir helbredet akkurat nå, Jesus. Og ditt navn, Herre, er en utgitt salve som leger og lindrer et hvert sår i Jesu Kristi navn. Amen. Så er det sånn at du tok imot Jesus, og så ring inn til Kolsenteret. Vi tvinger deg ikke til noen plass, men det er veldig fint å høre fra deg om du tok imot Jesus denne kvelden. Halleluja. Vi skal snakke mer med Tore Bjørn, men vi er en innsamling, en viktig tid for Visjon Norge, så vær med og gi din gave inn i kveld. Vi sier jo tusen takk, og vi gir du en tusenlapp, så er det jo tusen takk. Da er det takk for hver krone du gir, og så er du med og bidrar til at denne evangelisten, denne profetiske kanalen, denne viktige TV-kanalen som når ut i hele nasjonen på alle mulige plattformer, kan fortsette sin tjeneste. Send inn vipsen din, 100 kroner, 500 kroner, 1000 kroner. Noen kan gi større beløp, noen kan gi så store beløp at det virkelig monner og drar i denne viktige tiden nå for å holde visjonen oppe på alle plattformer. Så med de ordene setter vi over til Kolsenteret. Det var en nydelig sang av Anders Skarpslo, som er til daglig med å lede lovsangen og arbeide oppe på Levanger på bønnesenteret der. Torbjørn Ringås, han er en kar som er... Ja, han har vært frelst stort sett hele livet, og har egentlig blitt fått troen på Gud ved at han ser det fantastiske i skaperverket. Og så er du til daglig også engasjert i pinsemenigheten på Elverum. Ja. Ja? Hvor lenge har du vært det? Siden vi flyttet til Elverum i 1987. Ja. Og så har jeg hatt 4 år i Sør-Amerika også, familien, i misjonsarbeid ganske tidlig. Faktisk på 90-tallet, da. Ja. Men etter det så har vi vært i Elverum hele tiden. Ja. Og si litt om menigheten som du er med og leder. Ja, med glede. Ja. Jeg er veldig glad i Pinsekirken Elverum. Ja.
Det er en menighet, en pinsemenighet da, som teller 170 medlemmer av smått og stort. Barn, ungdom, voksne, helt opp fra 7 uker gammel til over 90 år på gudstjenestene faktisk. Ja. Så, og vi driver arbeid i alle aldre egentlig. Og vi er opptatt av at folk skal trives. Ja. Vi er opptatt av relasjoner. Både relasjon til Gud, altså at folk skal oppleve Gud og få en tett og god relasjon med Gud, men også til hverandre. Så vi legger egentlig virksomheten veldig opp rundt det at relasjonene er utrolig viktige. Disippelgjøring er vi opptatt av, at vi skal være disipler, gjøre disipler, disipler som igjen kan gjøre nye disipler. Ja. Og det gjelder jo der også, i disippelgjøring, eller å være disipler og gjøre disipler, så handler det jo også om relasjoner. Mm. Det er jo i relasjonene man lærer best. Mm. Så vi, ja, som eksempel, altså, så har vi kjører alfakurs, vi kjører samtalegudstjenester, ikke hver søndag, men vi har samtalegudstjenester, der vi først får en innledning av en av oss i lederskapet, og så skal hver enkelt, hver for seg, først studere Guds ord i stillhet, og la den hellige ånd vise hva som står der, et bestemt avsnitt. Og så skal man da stille seg spørsmålet, hva legger du merke til? Hva observerer du i teksten? Hva betyr det for deg? Og hva sier Gud at du må gjøre? Dette er for å bevisstgjøre den enkelte, at dette gjelder meg. Det er ikke bare en taler som står der oppe på plattformen og taler, og jeg kan på en måte bare sitte her og ta imot. Du blir mer... Vi vil at menigheten skal være mer enn tilhørere, skal bli disipler. Ja. Da må de begynne å tenke selv og sette ord på det selv. Ja. For etter at man har studert det selv, så sitter man i grupper og prøver å sette ord på hva talte Gud til meg om, hva så jeg i teksten, hva opplever jeg at jeg må gjøre utifra det jeg har lest. Så da trener man også på å snakke med de som er der, og det er all slags folk som kan være på en gudstjeneste. Ja. Og det å kunne vise hverandre at vi bryr oss om hverandre. Ja. Og dette kan brukes og trenes på i kirka, trenes på i husgrupper som vi også har. Vi har alfakurs, vi har også der ute, på arbeidsplasser, på skoler, hvor vi er i hverdagen, så kan dette hjelpe oss til å leve et åpent kristenliv. Da. Ja. Du har snakket om disippelskap og det å gjøre disipler. Hvordan ser disippelskap ut hos dere? Du har sagt noe om det, men litt sånn, hvordan gjør man disipler? Ja. Vi prøver oss litt fram nå, for vi har hatt en dreining mot dette her nå, et fokus fra nyttår egentlig, særlig. Så vi ser det gjennom at folk begynner å ta ansvar for sitt eget liv. Altså, kan jeg snakke om å være lydig mot Guds ord? Lydig er et litt sånn unorsk ord, altså som vi ikke helt liker, kanskje. Ja. Skal være lydig, det høres ut som du er knuga under en streng far eller noe sånt. Men å ta ansvar for det valget du har gjort, altså... Jeg har valgt å være kristen og ta ansvar for det. Nemlig å gi det næring ved å være sammen med Jesus, lese Bibelen, be, ta oppdraget ditt på alvor. Da. Ja. Fordi at en disippels oppgave er jo å gå ut i all verden
og gjøre alle folkeslag til disipler, i det dere døper dem til Faderen, Sønnen og Hellige Ånd, og lærer dem å holde alt jeg har befalt dere. Ja. Og så er jeg med deg alle dager. Det er også veldig viktig. Ja. For at uten at han er med, så blir det vanskelig det her. Ja. Så oppdraget, å ta oppdraget på alvor, det er disippelskap, tenker jeg. Og det, det gjelder ikke bare i, når det er søndag, eller når du er sammen med andre kristne. Det er en treningsarena, og det er en viktig arena å se hverandre og møte hverandre der. Men kanskje enda viktigere er når vi ikke er i kirka, så fysiske kirka, men når vi, for vi er kirken der vi er i hverdagen. Og det er vi veldig opptatt av i Elverum nå for tiden, at vi skal bli enda mer bevisst på at vi er disipler der vi er i hverdagen nå. Ja. Menigheten som du, Pinsekirka i Elverum, hvordan ser uka ut hos dere? Det er onsdager så har vi bønnemøter, ja. Og det er veldig sånn viktig at det er noen som ber. Ja. Det er ikke så viktig, egentlig så tenker jeg ikke at det er så viktig at det må være så mange, men det viktigste er at det er noen som ber for byen og for Elverum. En gang i måneden så har vi fellesbønn for byen mellom de forskjellige kirkene i Elverum. Ja. Der vi ber for land og folk, og spesielt Elverum. Veldig fine samlinger. Så har vi husgrupper annenhver uke. Så har vi ungdomsklubb på fredager. Vi kaller det for Connect. Der ungdommene lager i stand fint atmosfære med et eller annet morsomt og fint opplegg med både en liten andakt og litt sang og litt, men så er det en aktivitet og fellesskap og relasjonsbygging også der. Ja. Det er ungdomsarbeidet, og så er det gudstjeneste da på søndag, som liksom er storsamlingen vår, og ja. Da er hele familien her, alle generasjoner sammen da. Ja. Og da har vi alltid et barnas innslag i gudstjenestene, og vi har et barnebord nederst i salen. Vi skal begynne med, vi har hatt perioder med Jesus Kids eller søndagsskole, og det skal vi nok starte med igjen, men akkurat nå så har det faktisk passet veldig bra med et barnebord bakerst i salen, der vi får sitte og tegne og fargelegge og så videre, og være til stede i gudstjenesten. Ja. Så det skjer mye. Det skjer jo en del. Ja. Det kunne nok skjedd enda mer, men jeg tenker at det som skjer i menigheten, det er også alt det som skjer utenom de samlingene. Det er der hvor folk er i hverdagen. Der skjer det også, ja. Tenker jeg. Veldig bra. Vi skal jo snakke med en liten runde til med Tore Bjørn, og det går litt på interesser og hobbyer også. Men vi er i innsamling til Visjon Norge, og jeg håper du har hatt med og gitt en gave i kveld. Noen kan gi en liten gave, noen kan gi en større gave, og noen kan gi en kjempestor gave. Og så er det hjertet som teller. Herren elsker en glad giver. Så vi setter over til kålsenteret. Vær så god. Ja, det var Sunnøve Ånsen, enda en Karmøy-jenta som synger så nydelig. I saw the light. Jeg så lyset. Jeg vet ikke om du har sett lyset. I hvert fall, hvis du får møte Jesus, da får du se lyset. Og det er så viktig. Jeg vil bare minne om at vi skal ha noen fantastiske dager inne i Odda. Åttende, ikke den plakaten, men det var for Sten Sørensen, men der er en annen en. Men vi skal være i Odda 8.-12. mai, altså Kristi Himmelfartsdagen der, og da er jo Håkon Fagervik og Kjell Haltorp og Atle Yndesdal og Glenn Vik og Birgov Rålsen, og det kommer folk fra ulike steder, så
Vi skal ha møter på ungdomssalen nede i Odda, og det er så viktig at vi kan komme sammen og ha bønnedag. Det blir undervisning på torsdagen og fredagen og lørdagen, og mye bønn for Hardanger, en landsdel som er så vakker og nydelig i blomstringer der. Og så blir det kveldsmøter med mye sang og musikk og med forkynnelse av Håkon og Kjell og Atle og flere. Så det, har du muligheten, så kom til Odda fra 8. til 12. mai. Da er det også sånn at du, har du bobil, så er det bare å komme og parkere hos Lotepus. Han har jo egen bobilcamping der. Nok om det. Vi har Tore Bjørn Ringås med oss, og han har på seg finskjorta i dag. Du har sikkert lagt merke til det, men det er ikke hva som helst skjorte du har på deg, Torbjørn. Nei, jeg hørte vi skulle snakke litt om sykling, og da måtte jeg ta på meg rett og slett sykkeltrøya i dag. Ja, du, sykling har du interessert deg for, og du har syklet noen mil. Ja, det har jo blitt noen mil, det har det. Jeg har, ja, ifra årtusenskiftet omtrent begynte jeg vel å sykle litt. Sånn, første turen var vel, da hadde jeg matpakket med meg og på vei til jobb. Jeg hadde 3 mil på vei til jobb og syklet og hadde matpakket. Tok matpause på veien. Ja. Etter det så er 3 mil det er det minste turen jeg tar, for det er liksom en liten, bitteliten tur. Ja. Så det blir lange turer. Herlig. Ja, og den lengste turen er? Nei, det er vel Nordkapp Lindesnes da. Som var den lengste turen. Det tok 11 dager. Ja, vi brukte 27 sykkeldager, og vi hadde jo hybridsykler med opppakning, men du, det var det liksom bongass? Ja, vi fikk nok se litt utsikt vi også, ja. Men vi syklet vel stort sett rundt 12 timer hver dag, rundt 24-25 mil per dag da, for å komme frem, så... Ja. Vi hadde nøye planlagt turen, sånn at det var ikke snakk om å ta inn på et hotell for tidlig eller noe sånt. Nei. Vi hadde planlagt alt. Alt var tilrettelagt. Yes. Hva er det med sykling som du synes er så kjekt? Nei, jeg synes det er utrolig deilig å sette seg på en sykkel og dra ut på en, for eksempel en rolig langtur. Veldig sånn avkoblende. Jeg har jo en jobb som kan være ganske krevende som psykiatrisk sykepleier og til tider. Ja. Og menighetsarbeid og så videre, og hjelpe folk her og hjelpe folk der. Så blir det mye sånn at man gir og gir og gir overalt. På en måte. Og så har jeg disse lommene der med litt egen pleie da, som er å trene. Pluss at det å være ute på og sykkeltur og sånn, da får du tid til å tenke og kanskje be litt. Og, ja. Det er mange ideer som kommer opp når du får litt, når du liksom lugner ned og bare er ute på sykkeltur. Altså. Ja. Ja. Men du, når du syklet Nordkapp Lindesnes, så var det også for, det var litt mer enn bare en sykkeltur? Ja. Ja. Han er syklet sammen med. Han hadde hatt kreft. Og det, jeg kaller han for sykkelkompisen min da. Ja. Han hadde hatt kreft, og jeg hadde blitt frisk, og vi valgte å samle inn penger på den turen til kreftforeningen. Ja. Så vi fikk inn 58 000 i løpet av de dagene der. Vi er ikke så berømte, så men vi brukte noen av de sosiale mediene vi er koblet på da, for å gjøre det kjent og sånn, og mange støtta opp om det. Og så har du syklet Trondheim-Oslo noen ganger? Ja, jeg har vært med på den store styrkeprøven noen ganger, ja. Og fra Lillehammer til Oslo også, den lille styrkeprøven. Og også prøvd meg på Jotunheimen rundt, som gjerne regnes som kanskje Norges tøffeste sykkelritt, eller turritt da. Ja. Så det er fantastisk, Torbjørn. Nå går vi mot slutten av vår tid her. Men takk for at du kom. Pinsemenigheten på Elverum, der er du velkommen altså. Og der er på Facebook og på nett. Vi er på Facebook, Pinsekirken Elverum. Ja. Der er vi ganske aktive og
Og der kan du finne oss. Og der er nok mest oppdatert. Hjemmesiden, den er under revidering. Ja. Så den kommer snart opp med mer up-to-date informasjon. Men per i dag så er den litt utdatert. Men der skal vi bli bedre snart. Ja, veldig bra. Må dere ha Guds rike velsignelse i arbeidet. Og trenger du en menighet på Elverum, ta kontakt med Pinsemenigheten der. Der har de disippelskap og alfakurser og ungdomsopplegg og familie- og samtalegudstjenester, og det er mye spennende som skjer. Der kan du til og med kanskje hive deg med på en sykkeltur. Takk for at du kom, Torbjørn, og vær velsignet i alt ditt virke. Takk for at jeg fikk komme. Og så er det sånn at Herren han fremdeles elsker en glad giver, og Visjon Norge er så viktig, og du som har vært med og gitt i kveld, så bare takker jeg deg, Jesus, for at du bare la det få bli til rik velsignelse. Alle som har sådd inn av sine penger og midler, og gir sin bønnestøtte og blitt partnere på alle vis, Herre, la det bli til rik velsignelse, far, i Jesu Kristi. Jeg takker deg, Gud, for akkurat nå, Herre, så forløser du bare en velsignelse, en rik velsignelse, en mettelse i våre hjerter, Herre, for de som har vært med og gi inn denne kvelden, og de som fortsatt nå er med og vipser og gir sin gave og videre nå disse dagene, slik at vi når målet og kan holde kanalen på lufta, far. Vi bare takker deg for det, far, i Jesu Kristi navn. Takk for du fulgte med, og takk for meg, og så fortsetter det da på Kålsenteret, og Gud velsigne dere alle sammen.